Mellom 1905 og 1924 så var det to sporveisselskaper her i byen. Det ene het Kristiania Sporveisselskap, og det andre het Kristiania Elektriske Sporveier. Det var jo to litt håpløse navn, så folk flest de kalte det noe annet. De kalte det for Grøntrikken og Blåtrikken. Ja, og det hadde delvis sammenheng med farven som vognene hadde. Her står vi da foran et eksemplar av Grøntrikken. Den er fra 1911, hvis jeg ikke husker feil. Ja. Og Grøntrikken ble jo etter hvert det største av disse to selskapene. Det andre, eller rettere sagt det første, det var da Blåtrikken, Kristiania Elektriske Sporvei. Disse to selskapene hadde hver sine linjer som de kjørte på. Blåtrikken hadde de vestgående linjene over på Drammensveien og over Frogner og over Briskeby til Majorstuen. Og så kan man vel bare si at Grøntrikken hadde alle de andre linjene som etter hvert ble utbygget. Men sånn forble det ikke hele tiden, for i 1912 så skjer det noe. Ja, da skjer det noe. Da blir de to selskapene enige om å drive en felles linje. Ved noen enkle triks, som da å legge ut en sporstump mellom Grøntrikkens nett på Homansby og Blåtrikkens nett oppe i Bogstadveien, så fikk man mulighet til å kjøre en linje fra Majorstuen og inn på Grøntrikkens linjer nede i byen. Ja, og det gjorde de fram til 1924. Ja. Skal vi ta en liten titt på hvordan disse vognene så ut på yttersiden? Ja. Så kan vi jo eventuelt etterpå se på innen. Her har vi jo en ytterside. Her har vi en ytterside. Ja, ja. Vognene var grønne, som Ole sa, og grønne. Og så var det et brunt felt på dem, i hvert fall på en del av dem. Det er vi nok temmelig sikre på. Ja. Blåtrikkens, den tror jeg er annerledes. Da går vi og ser på Blåtrikken. Ja. Elektriske Sporveier, aksjeselskapet, ja. Sågar. Det gjør det. Og de eksemplarene vi har her på museet, de er jo ganske store og flotte, for dette er faktisk noen av de siste og nyeste vognene som Blåtrikken anskaffet. Og de kom da i 1913, og det var en spesiell grunn til at det kom i 1913, for året etter så skulle da Norges jubileumsutstilling finne sted på Frogner. Og til den utstillingen så forberedte man seg grundig og regnet med at det kom veldig mange besøkende, hvilket det også gjorde. Så både Grøntrikken og Blåtrikken skaffet seg mange nye vogner til dette evenementet. Som for eksempel disse her, som den gangen da var det største og flotteste vi hadde på den fronten i Kristiania. Og slik fortsatte selskapene fram til 1924. Da kommer kommunen på banen. Med penger, og så skjer det da en, ja, hva skal man hete det? Er det emisjoner det kalles når man utvider aksjekapitalen? Og så gir kommunen Grøntrikken penger, og så kjøper Grøntrikken opp Blåtrikken, og så får man et halvkommunalt selskap. Ja. Og de vognene som man da fikk, eller den fargen man da valgte, det var hverken Grøntrikkens farge eller Blåtrikkens farge, men det var en helt annen fargesetting, og den kan vi se også i museet. Ja. Har vi kommet til sporveiens vogner, sporveiens farger? Ja, den vognen vi viser her er omtrent av samme type som dem vi nettopp så, altså vogner fra før Første verdenskrig. Men i 1924 så ble altså farven Oslo blått oppfunnet, og fordi da kommunen hadde kommet inn i det, så ville man ha en ny farve på alle vogner. Og vognene ble da lyseblå og kremgule, sånn som denne vognen her. Og sånn gikk de da resten av sin levetid, som ofte var da til langt opp på 1960-tallet. Og var det da aksjesilhuetten kom på? Ja, så aksjesilhuetten som vi kjente den, den ble jo oppfunnet i 1916 i Grøntrikk-selskapet. Men av for oss litt uklare grunner, så ble da den gjort til den nye Oslo Sporveiers symbol. Dette er altså en silhuettegning av Akershus festning. Hva det så har med sporveisdrift å gjøre, det er litt uklart. Og for å få sett denne silhuetten sånn, i den fine vinkelen vi ser den her,
så må man altså befinne seg i båt ute i Pipevika. Så visse ting forblir nok tilhyllet i historiens mørke, men i alle fall det var en fin silhuett. Og den ble da brukt på Oslo Sporveier materiell helt til 1985.